Nå skal jeg vise deg hvordan du oppretter en ny notatblokk på internett i skytjenesten til Microsoft som heter OneDrive, det som tidligere het SkyDrive. Da gjør vi på følgende måte. Vi går på Fil, oppe til venstre, så velger vi Ny, så velger vi OneDrive. For deg som ikke har vært inne i OneNote tidligere, så må du nå her logge inn med din Live-ID fra Microsoft. Og så skriver du inn navnet på denne notatblokka. Og jeg foreslår at du bruker V for vår, eller H for høst, og årstallet som du er i der og da. Så da skriver jeg 2015, og så trykker jeg på Opprett notatblokk. Da går det litt tid mens den opprettes. Jeg får spørsmålet om jeg vil invitere personer til å samarbeide med meg. Jeg velger å si ikke nå. Da kommer jeg inn i min notatblokk. Og nå skal jeg dele den her med alle i verden som har URL-en, men de skal kun kunne se på min notatblokk. De får ikke lov til å redigere i dette eksempelet. Da gjør jeg følgende. Jeg går på Fil, så går jeg på Deling, og da får jeg valget mellom å kunne invertere personer, det skal jeg ikke gjøre nå, men jeg skal derimot trykke på her det står Få en delingskobling. Og hvis jeg skulle samarbeide med noen, for eksempel i et møte som jeg har muligheten til her nede, så kunne jeg valgt her borte å redigere kobling og gå bort til høyre og velge opprett kobling. Hadde jeg valgt det, så kunne vi samarbeide i så godt som samtid, bare et par sekunder forsinkelse, kunne vi sitte og skrive inn i den samme notatblokka. Men i forhold til denne oppgaven som du skal levere, så skal du velge det øverste, den som heter Vis kobling. Alle med en visningskobling kan se dette dokumentet. Og så går jeg bort og trykker på Opprett kobling. Og da får jeg en URL som dere ser på skjermen nå, og det er denne URL-en som du skal kopiere og levere i denne oppgaven.